veien. Ja, nesten ned, og så opp igjen. Berøring tok han da, sånn hun. Nå teller alle poeng, og nå skal han gå. Og ny berøring ut til jul. Det minus 20 poeng hver gang. Det to ganger minus 20. Og så skal han bare opp. Kim Knudsen og bilen Termination X. Kim Knudsen kjørt Monster Race innom hans 16. Vært dominerende sin klasse i Monster Race. Og så langt så ser det fryktinngytende ut. Arne forsøkte å syke han litt ut her i pausen. Så langt så ser det bra ut.
allerede. Flere berøring, det gjenstår å se. Det kan være avgjort i Joakim Knudsens favør. Der gikk det veldig greit. Det var bare sand som var inn av den porten. Endelig avgjørelse. Blir det Joakim Knudsen eller blir det Arne Johannessen som er i banen? Setter opp tiden. Vi tar det bare klokt av det. Vi tar det på toppen. Men vi tar med oss. Ja, her er to egen soler med sitt. Tune Monster, Øgge, Betty, Helge, Willen. Og vi kan forvente oss en hevnaksjon fra Trønderen i morgen. Han som en av favorittene, i dag har det ikke holdt. Det er en liten feil og nok til å sende han ned opp listene. I morgen er det en ny mulighet til å få det til rektøren. Så mye å kjøre for lenger. Ta dette her mer som en gjennomføring for da, morgendagens konkurranse. I morgen starter det altså klokken ett. Da er det bare å innfinne seg her i sandtaket for en kanondag. Der venter de strålende vær. Her kommer han, og vi skal nå se hvordan de sa både på en bil og takler bane 6. Går i hvert fall som en lek opp mot første port. Oi, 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 oi. Hoffer nesten ut i banen her igjen. Det er utrolig at disse bilene holder seg på hjulet så bra som de gjør. Så leiter han etter festelaget Fossen. Disse Modified-bilene kjører med mye mindre aggressive hjul enn Limited-bilene. Og det har vi jo sett også. Det er lange bakker her i høysomtak. Og det er tungt å ta seg til toppen med Modified-bilene. Og vi har mye kraftig å skape med. Og forløpig så går det som en drøm for Åge Fossen. Og det kan se ut som at det er Trøndelag som setter standarden i bane 6. Som forventet, kan vi vel si. Han har bare målporten igjen nå, setter opp bilen. Her ble det tomt. Han har altså finnet opp neste av Åge Fossen. Han går over toppen der. Og det er vel 350 plass. Det er publikum som ligger i siste valg. Røstbygdene startet dagen strålende, og så har det gått litt hår ut og ligger på sjetteplass med 940 poeng. Fossen berøring der i første port. Espen Grønning. Så er han litt usikker på hvor han skal den faktisk. Han skal på nedsida egentlig. Nå har han stilt seg i en litt vanskelig situasjon.
Espen Grønning og plan B. Nå er det kanskje å lete etter den plan B-en. Hva skjer for noe? Er det tekniske problemer her, eller er det andre ting? Espen Grønning og plan B står helt stille opp i bakken, så får han start igjen. Og vi gjentar også. For svenske Erik Nilsson. Han avslutter sin del av konkurransen med banen 6. Kjører altså bilen Big Bonanza. Eneste som ikke kjører V8-motor. Amerikansk V8-motor. Han mistet første bane, da sitter han ikke til start og har 1035 poeng. Ligger på en solid femteplass svenske. Vi har sett at denne bakken her, den sliter Erik Nilsson og Big Bonanza med. Og det betyr vel at han gir seg. Ja, henter han litt fart igjen, Nilsson. Fart i bakken. Men det blir jumbo-plassering i dag for Jørgen. Men det betyr ikke så mye. Nei, morgen det gjelder. Det blir likevel til øvnatt. Så er det bare testing. Og så er det i hvert fall ut å fungere 100%. Gudmarsson med bilen Lille Gudmarsson. Termination.
fint. Det gir påblesing av bilen. Vi ser det blir mer videopoeng, og så er det prikkfritt gjennom den porten. Og vi kan altså få en av de jevneste konkurransene noensinne. Så langt så ser det strålende ut for Ketil Johnsen. Leder med bare ett usselt poeng. Og har fått mye 20 poeng i denne banen. Det er langt. Og han har mulighet nå, Risøvannen. Kjører altså V8-motor, hentet fra en Chevrolet Corvette med en turbo for lastebil. Da må han over denne porten prikkfritt. Kjører høyt og hopper over. Ingen berøring, sier det. Ikke et ord på radioen. Det betyr det at påblesing fortsatt har muligheten. Også den porten går greit, og der er det siste store problemet med oppporten.